Med Arne Erlandsen, Lillestrøm-trener. Hva syns du om kampen mot Sogndal i dag? Jeg syns vi gjør en god kamp. Jeg syns Sogndal også viser at de har et godt fotballag. Så fram til at det blir litt bitter, så er det jo skikkelig kamp. Men sånn totalt sett så er jeg veldig godt fornøyd med hva vi gjør. Hva sa treningsveka på inn mot denne kampen her? Nei, det er som vanlig. Vi trener to ganger om dagen, så sånn sett så trodde jeg kanskje at vi skulle være litt tyngre i kroppen, men vi så veldig bra ut. Hva ser du med skadesituasjonen? Er det fitt, eller har vi noen mann der? Ja, vi har et par-tre mann som er skada, men det er sånn game her, så vi tar ikke noen sjanser. Ja, det var noe løst. Takk skal du ha.